Toc, toc. Jeg heter Solveig Dale, ergoterapeut. Jeg ansatt som rådgiver i universell utforming og organisert på byplankontoret i Trondheim kommune. Siden 2002 har jeg arbeidet 100% stilling med universell utforming. Og i 2005 ble stillingen jeg hadde i ergoterapitjenesten overført til byutviklingsområdet. Jeg arbeider på tvers av ulike enheter, spesielt innen byutviklingsområdet, men også i samarbeid med helse og velferd. Trondheim kommune er utnevnt av Verdens helseorganisasjon, WHO, til å være aldersvennlig by. Det er politisk forankret arbeidet med aldersvennlig by, og også arbeidet med universell utforming. Universell utforming er et viktig bidrag for å gjøre byen aldersvennlig. Agendaen for dette innlegget det er at jeg vil ha et fokus på mennesket i møte med omgivelsene, ergoterapeuters kunnskap om brukerbehovene, jeg vil si en del om universell utforming, og derigjennom også bærekraftsmål. Og så er det ulike arbeidsområder man jobber på med hensyn til universell utforming. Og så vil jeg også vise til litt hvordan vi jobber i Trondheim kommune med aldersvennlig lokalsamfunn. Og så til slutt en oppsummering av suksessfaktorer for å jobbe med aldersvennlig lokalsamfunn med knytta til universell utforming. Det er mennesker i møte med omgivelsene. Vi har mye kunnskap som ergoterapeuter nettopp her. Hvilke store utfordringer er det vi møter i omgivelsene for å så kanskje at man da ikke klarer å mestre denne aktiviteten som man ønsker? Det kan være det at personer har nedsatt syn og ikke ser omgivelsene godt nok, sånn som dette her bildet er tatt gjennom briller som viser seg og hvordan det er å ha grå stær. Og da er jo kontraster i omgivelsene veldig viktig for oss å kunne se blant annet en trappa, som man ser her, trappetrinnene. Eller når stigningsforholdene er ganske så bratt som dette her, så kan det være vanskelig å komme seg frem. Eller når underlaget har slike løse steiner som er her, så kan det være farlig for alle og enhver. Og vanskelig å komme frem. Ergoterapeuter har kunnskap om menneskers forutsetning for aktivitet og deltakelse. Og det er jo ergoterapeuter som må informere om de her ulike brukerbehovene, og hvordan aktiviteter og forflytning foregår, og hva som skal til for å oppleve mestring av aktiviteter. Og jeg tenker den modellen som er i midten her nå, hvor at man har person som ønsker å være aktiv, og så er det omgivelsenes utforming som har betydning for at man har deltakelse og inkludering som er i kjernen på den modellen. Denne modellen den viser jeg ofte når jeg har innlegg om universell utforming, og må berømme Norsk Ergoterapeutforbund som må vise denne modellen som er kjernestoffet for ergoterapeutene. Det er også kjernestoff med hensyn til hvordan man tenker universell utforming. Vi må utforme omgivelsene slik at personer kan være i aktivitet og ha deltakelse og inkludering på en likeverdig måte som alle. Og dette vil gjøre at det fremmer en god aktivitet for alle i en hovedløsning. Kunnskapen om generelle brukerbehov som den prosjekterende må ta hensyn til for å oppnå universell utforming. Det er denne kunnskapen som må operasjonaliseres. Og der kan det være hjelp i å se til disse tre verktøyene. Det ene er hva ser vi etter, som er et verktøy som viser hvordan man skal kartlegge for eksempel publikumsbygg eller uteareal med hensyn til universell utforming. Og disse to verktøyene med tilgjengelig bolig, prosjekteringsverktøy og et annet prosjekteringsverktøy som går på publikumsbygg, universell utforming av publikumsbygg. Disse to verktøyene er da utviklet av ergoterapeuter og arkitekter der Trondheim kommune og Porsgrunn kommune i samarbeid, og har nå blitt statlig verktøy som eies av Direktoratet for byggkvalitet. De verktøyene her er veldig gode. Godt som et arbeidsverktøy og oppslagsverktøy når man jobber med universell utforming. Vi har behov for kunnskap og forståelse av brukerbehov. Og det er denne kunnskapen som det er viktig å formidle videre til prosjekterende.
Her vises det to bilder. Det her med fremkommelighet inn til en hytte i bymarka. Her er det hevet terreng i stedet for en kunstig rampe. Og det er greit å kunne komme inn med elektrisk rullestol. Og det andre bildet til høyre viser at du har en klart gangareal atskilt fra møbleringsareal, hvor at man da, der kan plassere sykler, eller man kunne også hatt benker eller beplantning. Dette her gir ryddighet og orienterbarhet for alle. Vi trenger samarbeid med brukerorganisasjoner og kommunale råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne som hjelp i det å formidle brukerbehovene. Det å oppnå større kunnskap om universell utforming, det har jeg erfaring på at det er veldig, veldig bra med hensyn til å ut og prøve selv det å ha nedsatt bevegelsesevne. Gjerne sitte i rullestol, eller gå med rullator, eller stokkbruker. Man kan ha nedsatt syn med å prøve briller som viser at man har grå stær eller andre sykdommer, øyesykdommer. Og man kan også puste gjennom sugerør, som man kan få en erfaring på hvordan er det å ha nedsatt utholdenhet. Kanskje gå trapper med bare bruk av sugerør og puste i. Så da, etter en slik erfaringsrunde, så tar man da og går igjennom hva vil det her, de erfaringene ha å si for hvordan man skal utforme omgivelsene. Gjerne får man en ganske så bratt læringskurve på en slik måte. Universell utforming er at hovedløsningen som planlegges skal kunne brukes av alle i en grunnutforming. Det legges vekt på å utvikle gode generelle løsninger, slik at enkeltgrupper i befolkningen ikke trenger å benytte spesielle tekniske innretninger eller særløsninger. Og da omfatter det både samfunnsplanlegging, arealdisponering, arkitektur og produktutvikling. For å operasjonalisere universell utforming er det tatt hensyn til fem ulike brukergrupper. Det er nedsatt bevegelsesevne, nedsatt syn, nedsatt orienteringsevne, nedsatt hørsel og nedsatt toleranse for stoffer i miljøet, altså astma og allergi. Men det som er godt for én brukergruppe kan godt være godt for flere. Og her vises det eksempel på at det er greit med et fast underlag for å sykle på, for å kjøre elektrisk rullestol og for å trille barnevogn. Denne enkle modellen viser at den generelle utformingen er universell utforming, der man tar hensyn til bevegelse, syn, hørsel, orientering, astma og allergi. Og i det hovedløsningen man utformer, så vil mange kunne delta på lik linje med ulike aktiviteter i samfunnet. Men det vil alltid være behov for spesialtilpasning utover universell utforming, men tar man hensyn til universell utforming, så vil det bli mindre behov for den spesialtilretteleggingen. Øverst i pyramiden er dette med personlig assistanse, der en person får en personlig hjelper til å hjelpe seg. Hvem er det vi planlegger for? Jo, det er mangfoldet av brukerbehovene som må frem i prosjektering av utearealene og av bygg. Planlegger man byer for 8-åringer og 80-åringer, så utvikler vi suksessfulle byer for alle. Dette her sier en filosof, Gil Penrosa. Og det her vil jo da si at universell utforming er godt for alle aldersgrupper. Men ikke minst for eldre, med hensyn til nedsatt bevegelsesevne, nedsatt syn, nedsatt orientering, nedsatt hørsel, og sånn at det, alt dette her, det er jo ofte med økt alder at man får slike behov. Olav Ramm Bringa i Barne- og likestillingsdepartementet, nå Kulturdepartementet, han sa det at man skal tenke kvalitet utover tekniske forskrifter. Vi skal se hele samfunnet, ikke bare funksjonshemmede. Det er et bærekraftig samfunn, sier han. Vi skal tenke at intensjonen med universell utforming, det er likeverd og like muligheter for alle til å delta i samfunnet. FN-konvensjonen om rettighetene til mennesker med nedsatt funksjonsevne er med på å bygge opp under dette med bærekraft. Og skal man argumentere frem arbeid med universell utforming, så kan man gjerne vise til denne FN-konvensjonen. Gjerne hvis man har politisk saksfremlegg, eller begrunnet tiltak, eller vurdere å arbeide.
Det finnes 17 bærekraftsmål gjennom FN, og det disse bærekraftsmålene blir veldig viktige i tida fremover nå. Flere av de her bærekraftsmålene omtaler personer med nedsatt funksjonsevne som svært viktig at man skal ta hensyn til disse brukergruppene når man planlegger omgivelsene. Definisjonen på bærekraftig utvikling er at utviklingen som imøtekommer dagens behov uten å ødelegge mulighetene for at kommende generasjoner skal få dekket sine behov. Det er ingen som skal utelates, sier de her bærekraftsmålene. Og man sier at et av hovedprinsippene i bærekraftsmålet er at ingen skal utelates. De mest sårbare menneskene må derfor prioriteres. Og da nevnes blant annet mennesker med nedsatt funksjonsevne. I bærekraftsmål nummer 11 er at man skal gjøre byer og bosetninger inkluderende, trygge, motstandsdyktige og bærekraftige. Og der, videre i mål 11, så sies det noe om bærekraftig transportsystem, som skal gi bedre sikkerheten på veiene, særlig gjennom utbygging av offentlige transportmidler, og med særlig vekt på behovene personer i utsatte situasjoner, og der nevnes kvinner, barn og personer med nedsatt funksjonsevne, samt eldre. Så der har vi forankringen i bærekraftsmålet. Når man jobber med universell utforming, så arbeides det innen ulike områder, blant annet innenfor planarbeid, friluftsområder, park- og uteområder, nybygg og eksisterende bygg, trafikkmiljø, drift og vedlikehold. Innenfor planarbeid så er dette her å få tydeliggjort universell utforming i overordnede planer, blant annet. Her vises det et eksempel i kommuneplans samfunnsdel i Trondheim kommune, der det står at Trondheim kommune vil utforme bymiljø og kommunal bygningsmasse etter prinsippene om universell utforming, og jobbe sammen med private utbyggere og andre aktører for å medvirke til at hele bysamfunnet er tilgjengelig for alle. Den forankringen der, den er kjempeviktig. Det er en administrativt og politisk forankring. Og så er det å få tydeliggjøre universell utforming også inn i reguleringsbestemmelsene, slik at man sikrer at man får universell utforming. Så jobbes det innenfor friluftsområder. Det er en bevisstgjøring og kunnskap om universell utforming, også for de som planlegger og gjennomfører tiltak i friluftsområder. Der er det blant annet dette med skilting, det å ha benker underveis der man går, og at man har ryddige gangveier. Det kan også i friluftsområder eller sentrumsnært være viktig med belysning. Og her vises det et bilde langs elva i Trondheim, at man utarbeider lysplan hvordan man skal belyse sentrumsnære byområder. Og her er det en gangvei langs med Nidelva som da blir belyst og skaper trygghet, slik at flere bruker denne gangveien. Man belyser også sideveien, ikke bare hovedveien, men man kan gi kanskje mer belysning langs hovedveien enn sideveien. Det vil gi en større orienterbarhet, og belyser også sitteplasser. Når det gjelder park og uteområder, er det også et temaområde man jobber med universell utforming. Her vises det til ladeparken, der man kommer frem mot en trapp, så i umiddelbar nærhet så finnes en trinnfri adkomst opp til det høyeste nivået i parken. Da har man gjort et grep i hovedløsningen. Bildet til venstre viser et parkanlegg hvor man har diagonalt gjennom parkanlegget en tydelig gangvei, sykkelvei, og så legges aktivitetsareal på begge sider av denne gangveien. Det gir også en god orienterbarhet. Når det gjelder orienterbarhet, så vil jeg vise til det her verktøyet som heter Arkitektoniske virkemidler for orientering og veifinning. Det er et veldig godt verktøy å bruke for å gi konkrete innspill med hensyn til hva man bør ta hensyn til i forhold til orienterbarhet. Man skal vite hvor man er, vite hvor du skal, og kjenne og følge en rute og forstå når man er fremme. Og i det verktøyet her så finnes det prinsipper både på overordnet nivå og på detaljnivå. Så det er et viktig verktøy å lese. Så gjelder det arbeid med universell utforming også når det er nybygg og eksisterende bygg.
Her viser jeg til to verktøy. Det ene går på publikumsbygg, universell utforming, prosjekteringsverktøy, og det andre går på kulturminnevern og universell utforming. Eksempler kan være orienterbarhet i bygg, der heis og trapp og rulletrapp er i umiddelbar nærhet, slik at man finner de alternative alt ettersom hva man kan klare å bruke. Eller lydmiljøet. Ofte er det veldig stor gjenklang i offentlige rom, at man også påpeker at det er viktig med lyddempende materiale, og her bildet til høyre viser at man bruker lydpanel. Det er trespiler som har forskjellig tykkelse, som bryter lydbølgene og gjør at det blir et mye bedre lydmiljø å kunne være i og høre det som blir sagt. I det arbeidet med jobbing med bygg og utemiljø, så er det dette her verktøyet her med hva ser vi etter, hvor det er vist en god del bilder og sjekkpunkt som er med på å hjelpe henne i arbeidet og starte opp arbeidet med universell utforming. Dette verktøyet kan lastes ned, eller man kan også bare bestille det gratis i mange eksemplarer gjennom denne mailadressen her. Det er betjeningsareal. Hvor skal rullestolcirkelen plasseres? Det er der vi også kan gi bidrag inn når det gjelder offentlig bygg. Å plassere betjeningsarealet slik at det kan brukes flere ganger, sånn som på det her badet, hvor den snusirkelarealet er foran toalett. Det meste av forflytning foregår forfra til toalett, og da er det viktig at man har det arealet foran toalettet, at det samtidig også kan brukes i forkant av vasken og vaskemaskinen inne på det her badet. Det her komprimerer arealet inne på badet, så det gir faktisk. Her har du et bad som er på noe over 4 kvadrat, og som er funksjonelt. Der er det også dusj ved siden av toalettet, og det arealet kan også brukes i tillegg til å være dusjareal, gi plass for assistent til å hjelpe vedkommende opp og ned fra toalett, og også til sideveis forflytning fra ene siden. Dette her er jo en illustrasjon som vises da i det prosjekteringsverktøyet på tilgjengelig bolig. Når det gjelder offentlig bygg, så vil det være behov for større. Da er det 90 cm på begge sider av toalett i en slik tilfelle. Dobbelt bruk av areal av det betjeningsarealet er litt av dette her det kluet. Med hensyn her det viser det et eksempel med et soverom der det snuarealet er på siden av senga. Det er jo fordi at vi kan da som ergoterapeuter si at forflytning foregår fra siden og over i seng. Derfor så må det være plass for det snuarealet også på langsida av senga. Det samme betjeningsarealet her er vist for å betjene skap, sånn at man kan bruke det samme arealet dobbelt. Og så har man også plass for å kunne komme til vinduet for å lufte. I tillegg til å være en tilgjengelig bolig som fremmer egenmestring, vil boligen bli en stor kommunal arbeidsplass i fremtiden for helsearbeidere. Så jeg tenker, det vi bidrar med for å gjøre boligen mer tilgjengelig, mer brukbar for den enkelte, vil også hjelpe for oss å kunne for oss å gi oss plass for at man får helsearbeidere på besøk inne i boligen som skal hjelpe vedkommende. Så er det trafikkmiljø. Man jobber med universell utforming der, med for eksempel taktil merking ved fotgjengeroverganger. Det å ha ryddighet, atskilt gangzone fra møbleringszone, er med på å gi orienterbarhet. Da har du ulikt taktilt belegg i det arealet som er møblering, og et annet mer slett materiale i gangsona. Som verktøy her viser jeg til en håndbok i Statens vegvesen sin håndbok om universell utforming av veier og gater. Her viste et annet eksempel hvor at man har en ryddighet og har møblering, sykkelparkering til side for gangareal. Det er en prioriteringspyramide som er snudd de siste årene. Før var det bilen som skulle frem, bare for 10 år tilbake. Nå er det snudd slik at vi har myke trafikanter øverst. Vi har personer som sitter i rullestol, personer som går med barnevogn, eller med rullator, eller som springer eller som går. Så har vi syklene under, og så er det offentlige transportmidler. Her viser jo to bilder.
hvor at bare for 10 år siden, det øverste bildet, hvor at det er bil, på bilenes premisser, i det samme gatetversnittet under, hvor det er på de gåendes premisser, de myke trafikanter. Her har vi ryddighet med møbleringszone, hvor man har benker, sykler, det er god plass for gående, og bilene er mer borte fra bybildet. Drift og vedlikehold er også et tema med universell utforming. De som drifter må også ha kunnskap om universell utforming, sånn at man kan for eksempel brøyte helt fram til benken, sånn at man kan sette seg der også vinterstid. Og da kan det være at, og når man da også får strødd her, så kan eldre komme seg ut og kunne bruke omgivelsene også vinterstid. Så vil jeg si litt annet case om aldersvennlig by. Det her med politisk forankring, og i Trondheim så fikk vi et politisk vedtak i 2015 at Trondheim skulle være aldersvennlig by. Dette kreves for å være aldersvennlig by med hensyn til WHO. Vi startet det arbeidet med å invitere eldre til frokostmøter, hvor vi ønsket å få vite hva er behovene hos eldre. Og da fikk vi, da hadde vi blant annet tema transport og fremkommelighet, og det vi fikk fra eldre da, det gikk veldig mye på byutviklingsområdet. De trengte bedre brøyting og strøing. Snø og isfrie fortau ville gjøre det enklere å komme seg ut. Eldre trengte flere benker, både i sentrum og ute i bydelene. Flere offentlige toalett ute vil gjøre det enklere for eldre å planlegge lengre turer. Og de trengte flere sosiale møteplasser ute i bydelene. Og flere bussavganger på søndager. Mange innspill kom også i forhold til dette med brostein. At det var vanskelig å gå på brostein. Og noe av tiltakene vi nå jobber med er også å ha og bearbeide, altså vi bestiller skåren brostein på overflaten, ikke på sidene, og at vi er veldig tydelige på hva slags fugemateriale man har, så dette, og det etterfuges med sand, sånn at det hele tiden blir en flat overflate. Det handler om drift og vedlikehold. Og dette her gjør at man kan fremdeles ha brostein, men at man har den skåren og bestiller den også flamma, slik at den blir mindre glatt. Det å ha adskilt gang- og sykkelvei var også noe som kom frem at det var eldres behov. De følte seg tryggere dersom dette her ble adskilt. Og i dag så hører jo eldre heller ikke elektriske sykler eller sparkesykler som kommer, så de må også ha en klar adskilt for disse to myke trafikanttypene. Det andre frokostmøtet som ble holdt, det var tema eldreomsorg. Og der også fikk vi ganske mange innspill. Som aldersvennlig by så har vi fått en politisk bestilling om at vi skal prioritere 3 pilotområder i byen. Og der har vi valgt ut de 3 pilotområdene med bakgrunn i noe som heter HEAT-kart. Det vil si at vi i samarbeid med kart- og oppmålingskontoret får vite hvor er det flest eldre over 75 år bor. Og det kan du også i din kommune etterspørre slike kart. Her vises det fra Midtbyen og fra Valentinlyst og fra Saupstad-Kolstad. Saupstad-Kolstad var ikke så mange eldre, men det ble valgt fordi at det er et spesielt område som man tenker og man skal prioritere tiltak i. Når det gjelder å få kartlagt disse områdene, så har vi brukt Statens kartverk sin kartleggingsapp. Der kan kommunene søke om tilskudd til Statens kartverk om å bruke denne appen for å kartlegge hvor bred er gatene, hvilke stigningsforhold er det, når man måler tverrfallet i gata, man måler inngangspartiet til offentlig bygg, hvor er det HC-toaletter, hvor er det benker. Og så finnes det også en veileder om hvordan man kartlegger. Her er eksempel på de resultatene som har kommet gjennom den kartleggingen. Og de her resultatene ligger ute på Norges kart. Det er slik at når man bruker denne appen, så overfører man datamaterialet over til Statens kartverk, som igjen legger resultatene ut i Norges kart. Og det grønne, det viser at det er god fremkommelighet.
Rødt viser at det vanskelige. Det kan være enten at det stigningsforholdene, eller tverrfall, eller noe annet som gjør at det blir rødt. Og så her vises det sånne piktogrammer for sittegrupper, og der ser man at Saupstad Kolstad har ganske mange piktogram, og det noen få av disse sitteplassene som røde, men ellers det ganske brukbare sitteplasser. Midtbyen har også masse sitteplasser, mens på Valentinus var det lite. Det her kartleggingsarbeidet da med på som underlag til å gi oss en brukbar indikasjon på hvor det vi kan lage slike enkle rundturer på i det her Valentinlystområdet. Så her har vi laget forslag i samarbeid med turistforeningen, slike rundturer som ca. 1,5 kilometer, slik at eldre skal lettere komme seg ut og gå disse rundene, og at det blir satt ut benker med jevne mellomrom. Og så jobber vi også med bydrift med hensyn til å få børsta disse her fortauene, slik at det blir lettere å gå også vinterstid. Det å ha benk anbefales, altså man anbefaler benker med 200 meters avstand, fordi da blir det mer forutsigbart å kunne gå lengre distanse, for du vet at det kommer en benk om 200 meter. Og så er det plassering av benker også der det aktivitetsmuligheter. Så der det foregår aktiviteter, det stimulerer også til opphold. Disse rundene de blir da merket med slike piktogrammer. Det skal være attraktivt å gå for flere, også for eldre. Og et annet tiltak som vi har satset på i Trondheim kommune er snarveiene. Mange av snarveiene er veldig så bratte, og da bør man gjøre tiltak for å kompensere. Det er registrert over 500 slike snarveier. Og så har man valgt ut snarveier i forhold til hvor går snarveiene til skoler, til arbeidsplasser, til lokalsentra, til holdeplasser og til idrettsanlegg og friluftsområder. Det som gjøres av tiltak her, det at man kompenserer med å ha en håndløper i de bratteste kneikene, og ha en sittemulighet som man trekker til side, nesten som en polyp som ligger horisontalt i terrenget, der du har plass til betjeningsarealet i forkant av benken, og der du kan plassere barnevogn eller sykkel eller rullatoren. Og så blir mange av snarveiene også for belysning og for skilta, disse her rosa skilta med føtter. Her er det et eksempel fra en snarvei i Duedalen, hvor snarveien en trapp, men der har også benk underveis. Og håndløper på midten, men der benken så det ikke håndløper, slik at man kan gi fleksibilitet på tvers. Her vises det en gangvei hvor når det ikke bratt, så settes benken langs med gangveien på en slik måte. Den trekkes inn fra gangveien. Det noen suksessfaktorer som jeg vil oppsummere. Og det at det helt avgjørende at teknisk og helse i kommunene og fylkeskommunene, at de jobber sammen. At det kunnskap og felles forståelse for universell utforming, for å gi aldersvennlig samfunn. At vi trenger forankring administrativt og politisk, som støtter arbeidet med universell utforming og aldersvennlig lokalsamfunn. Vi trenger brukermedvirkning, og vi trenger universell utforming inn i overordnede planer og detaljplaner. Vi trenger universell utforming tidlig i planlegging, også at vi inngår kompromiss der det vanskelig å få det til. Jeg tror det litt av nøkkelen for å fremme større samarbeid og for å fremme de gode resultatene. Og så trenger vi pådrivere ildsjeler. Og så tenker jeg som så at ergoterapeuter har veldig mye å bringe med inn i dette arbeidet. Som pådrivere, som ildsjeler. Og ikke være redd for å gå i gang med arbeidet. For det kjempemoro å jobbe med det her fagområdet. Og så handler det om estetikk og funksjonalitet og kreativitet i materialbruk, i forståelse, i nytt å tenke helhetlig. Da vil universell utforming bidra til aldersvennlig lokalsamfunn på en veldig god måte. Tusen takk for meg.